Ja, altså det som jeg har funnet ut da, er at det tyder på at den kunnskapen vi har om opplæringen som har vært gitt, kan være en indikasjon på at det er gitt for lite, for dårlig opplæring, og at ikke minst treningen vi tilfører er ikke tilstrekkelig. Det er jo her vi vil, herifra opp, hvor skadepotensialet i utgangspunktet er tenkt å være lavt for tjenestepersoner og ikke minst da restantene. Den fysiske maktbruken, teknikkene, ligger jo da her. Da skal jeg vise en teknikk sånn som vil studentene lærer å utføre den når personen står rett opp og ned uten å gjøre motstand, hvor vi skal lære det å gjøre det teknisk riktig. Gir den hit på ryggen, nå kommer jeg til dette omtalte mageleiet. Herifra så skal man ikke oppholde seg lengre tid enn at man har klart å få kontroll med håndjern på ryggen. Det kan jo ta litt tid det, avhengig av hvor mye han gjør motstand og hvor mye han spreller. Men ved å gjøre det da forsvarlig i forhold til håndjernspåsettet, så skal man kunne anbringe han etter hvert i et sideleie, hvor han har god anledning til å puste, og ligger, og hvis han skulle ha kastet opp eller lignende, så har han også muligheten til det, for her ser det lignende på stabilt sideleie.